Hvordan får vi vann inn i huset? Og hvordan blir vi kvitt vannet etterpå? La oss se nærmere på denne forenklede modellen, som viser hovedledninger, stikkledninger og bunnledninger. Under bakken, og ofte under veier, finner vi hovedledninger for vann og avløp. Avløpsledningene ligger med fall, slik at spillvann og overvann renner til kumma. Fra hovedledningene går det stikkledninger inn til husene. Utenfor huset har vi ofte kumma for overvann og spillvann, og en utvendig stoppekran med nøkkelstang. Over bakken vises bare toppen på kummaen og nøkkelstangen. Under bakken, rundt grunnmuren, ligger dreneringsrørene, som samler opp vannet fra bakken og fører det til en overvannskum. Under huset ligger bunnledningene, som fører forbruksvannet inn i huset og spillvannet ut av huset. Bunnledningene kommer som oppstikk inn i huset, og her ser vi dem i kjelleren, hvor vannledningen blant annet fører vann til vannspreideren og videre opp i huset. Avløpsledningene ifra sluket og avløp ifra resten av huset.